Vänta, har vi fattat två sekunder? Jag har tagit en video medan jag kör här. Bakdocke. Kolla det. Oj, klar? Yep. Och, vänta, lite. Jag må in på Insta-story. Honnolt. Honnolt, det är artigt. Go! Jeg kjøpte meg sånn at jeg traff stein, at jeg tenkte liksom ikke at det var et problem. Fikk et tur med! God snø, det er helt sjukt. Vet du hva, vi tar en ny en her i sola. AB, ta den selv. Ja da, er vi der da? Er det opp her? Hello! Hello boys! Ja da, er vi der da? Ja. Dette vil du ta et bilde med etterpå. Ja. Bare en gang. Langs denne kanten, sånn som vi så. Ja. Ned i gropa da, liksom. Eller? Det er det som er meningen nå. Kjør det! Kan du stoppe og ta bilder? Ikke her, men lenger nede. Eller? Blir du her også? Nei, vi kan ikke gjøre det. Stein! Litt engstelig. Orker du, Vetle? Den plassen er jo ikke vanskelig å finne.
Det er bare å kjøre litt lenger, og så venter jeg mens dere kjører ned. Eller dere, vi kan alle kjøre også. Vi følger ryggen her. Går det bra, vi? Faen, droppet var artig da, men... Deilig, ja.